Hallais, folkens! Jeg sitter med Kristoffer Robin. Hei, hei! A.k.a. Retrospill. Yes, yes. Hei, tilbake. Velkommen tilbake. Takk, takk. Noen av dere har lagt merke til at han er... Og det er veldig gøy. Han er med i alle videoene, faktisk. Jeg lurer meg med. Lurer meg med på alle videoene. Men i dag så skal vi ha en Photoshop-krig. Jeg er klar for krig! Er du god i Photoshop? Jeg bruker Photoshop en del. Du bruker Photoshop en del. Jeg tok med meg sverdet mitt i dag. Oi, shit, så det her da. For du bruker tegnebrett. Jeg bruker tegnebrett, ja. Jeg jobber en del i Photoshop, vanligvis. Ja, det gjør du. Du jobber sikkert mye mer enn meg egentlig i Photoshop. Men jeg tegner mest i Photoshop, så jeg gjør ikke så mye sånne gøye ting som du gjør. Så jeg gleder meg til å gjøre det. Greia er at vi skal redigere oss to inn i diverse elementer. Det er tre runder. Og vi skal ha noen dommere som dømmer hvem som gjør det best i hver runde. Første runde er å redigere oss to inn i en filmplakat. Andre runde er å redigere oss to inn i spill. Altså da, spillplakat, eller bilder fra spill, eller et eller annet sånt. Det er mitt område. Det er ditt område. Og tredje er åpen tema. Det gleder jeg meg mest til. Ja, det blir gøy. Så for å kommentere det i kommentarfeltet, hvem dere tror faktisk er best i Photoshop. Og ikke juks og spor til slutten av videoen og se hvem som lager beste bildene. Kommenter det nå, og så ser dere om dere hadde rett. Vi bare begynner med filmplakatet. Kjør på! Har du bestemt deg for filmen? Jeg har jo lyst til å ha en film som er litt i vinden for tida. Kanskje Løvenes konge remaken? Særlig, hva skal du gjøre det? Kanskje du sitter oppe på en av løvene eller noe? Ja, for jeg har lyst til å være litt aktuell da. Jeg tenker kanskje litt sånn... Den nye Frozen-filmen, Frozen 2, kommer jo snart. Jeg tror jeg og du hadde passet veldig fint inn i deg. Ja, det tror jeg. Men hvem skal være hvem? Vi ser jo på hårfargene, at du er Anna og jeg er Elsa. Jeg tror det, altså. Tror det. Vi er et flott søsterpar. Flott søsterpar. Har du funnet din? Ja, den er her. Den er dere. Oss sammen med løvene i solnedgang. Ja. Det kan bli romantisk og flott. Ja. Hvordan jeg skal løse denne her ringlightene. Det er jeg også spent på hvordan i all verden du skal få til. Fargekorrigering og... Ja, altså fargekorrigeringer tror jeg skal gå greit. Ja. Men det er liksom akkurat det der... Det er veldig sånn fin belysning. Ja. Har du noe lys vi kan stille deg foran? Ja, det. Da synes jeg at du skal stå foran det, jeg. Tenk at du er en Shakespeare-stykke på. Alt som lyser brødet er ditt. Nei, du har brilla. Jeg har brilla, ja. Og da skal du ha brilla. Og liksom finne posen som hun står da. Ja, ja. Hun står liksom med... Ja, ryggen sånn, ja. Også sånn, ja. Ja, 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 det er bra. Og så... Se i kamera. Sånn. Og så oppå og sånn. Litt sånn. Mystisk. Så mystisk, ja. Den vil jeg se, ass. Og Dina, hæ? Får se, hæ? Fy flate, det er dritkult! Fy flate, ass! Det er episk! Det er filmen vi leser. Ja, fy flate. Men jeg vil se den der, hæ? Ja. Det er jo nesten det samme! Føler du jeg er truffet?
er skikkelig sur nå. Det her er ikke meg i det hele tatt. Har jeg sånn nese, kanskje? Kanskje litt? Kanskje litt! To ganske episke filmer her nå. Om ikke disse filmene var episke nok fra før, ja, så hadde de i hvert fall blitt det nå. Det vil jeg absolutt si. Nå har vi gjort dem her. Etter hvert så skal vi vise dem til noen dommere som skal få lov til å bestemme hvem som er best. Spennende! Men først så skal vi også redigere flere bilder, og neste kategori er jo spill! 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 Her har vi da altså mitt, og så her har du funnet et veldig koselig bilde. Ja, hvis vi lurer oss inn i dette romantiske øyeblikket her, og skaper vårt eget romantiske øyeblikket. Ja, sant. Jeg ser på meg at vi sitter på hver vår side her. Du er veldig god venn med Link, så ja, du har prøvd å matche han med henne. Vi ja, lager en hel backstory. Ja, vi lager, du har hele storyen klar her. Ja, ja. Her ser vi jo så klart. Chris går i fronten her med en pickaxe, og så går jeg bak her med et sverd. Det blir episk. Med alle de her fantastiske skapningene. Creeper! Hvordan tenker du å gjøre det? Skal du liksom strekke ansiktet vårt ut? Ja, jeg må jo det. Vi må rett og slett liksom bruke huden, og så strekke vi huden utover. Og så fordeler vi den på flere sider, liksom. Åh, det er dritbra. Det må jo bli noe sånn. Ja. Altså, denne videoen burde jo egentlig hatt advarsel på seg. Dette her... Det her... Nightmare! Her har vi to veldig forskjellige typer spill, da. Ja. Åh, ja! Lengta splitt. Lengta splitt, ja. Åh, romantisk her. Nå er det freestyle, det siste runde. Freestyle! Og så skal folk få dømme dem. Og her er memen jeg skal redigere oss inn i. It's everywhere. Hva har du valgt? Altså, jeg har veldig lyst til å se det med Bart. Og meg selv uten Bart, for det har jeg ikke gjort på en stund, så... Nei! Som meg med Bart, og deg uten Bart! Så ser jeg på bildet her da, som jeg har valgt, ja, så tenkte jeg kanskje, hvis jeg er frisøren her, ja, så sitter du i stolen. Jeg får en full beard, kanskje? Ja, vi får se! That's a first! Da vet jeg at Ole blir ga. For Ole har alltid lyst til at jeg skal ha litt skjegg. Noensinne. Du har jo litt med uttrykket du har også, da. Om det er med skjegg! Ja. Tenk om jeg hadde sånn skjegg. Kledd det, altså. Ja, kledd jo det.
ansiktsuttrykkene her er jo priceless. Ja. Genius, liksom. Da tror jeg vi snart er klar for å vise for dommere. Ja, nå er jeg spent. Ja. Oh, den er bra! La meg introdusere dommeren vår. Jeg tror dere alle kjenner han og vet hva han er. Hallo! Det er Stian! På forsiden ser du da altså originalbildet, ikke sant? Ja, riktig. Og så når du da snur den her, her er det altså egentlig begge dem. Det er originalbildet. Løvenes konge og Frozen 2. Ja. Ok. Ja. Jeg vet hvilken jeg liker allerede. Ja, du gjør det. Ja. Ja. Bare å plukke ut. Er du klar? Ja. Den! Det var han. Du har liksom fått oss med i det. Altså, det ser jo så kongelig ut. Det er deg som sitter oppå den. Jeg setter veldig pris på det. Du satt deg oppå noen faser, liksom. Jeg jobber litt sånn småtrykk. Victor oppå løve ble imponert. Ja, det ble jeg selv, faktisk. 1-0. 1-0. Neste kategori er spill. Ja, og nå må du forberede deg på å bli redd for dette her. Ja, nå begynner det å bli creepy, liksom. Nå begynner det å bli creepy. Jeg har ikke originalet. Er originalen? Ser du hvordan spiller? Jeg skjønner ikke hvordan det her kan bli creepy. Jeg gjør det bare samtidig. Ja, jeg skjønner hva du mener. Det er veldig vanskelig, fordi fra et sånt ferdighetsperspektiv, så synes jeg den her fortjener å vinne. Men fra et kunstnerisk perspektiv, så synes jeg den her fortjener å vinne. Så jeg tror faktisk at seieren går til denne her. Ja! Det der er mareritt, liksom. Er det 1-1 nå? Ja. Nå er det 1-1. Så i siste kategorien, har alt å si, da. Ja, nå nærmene ligger ute på fingeren, tror jeg. Neste kategori, da. Åpen kategori, så vi har ikke redigert liksom det samme. Jeg blir imponert, altså. Jeg blir veldig imponert, liksom. Ok, den som jeg synes er mest absurd, da. Nå vinner absurd. Ja, den her vinner. Ja! Jeg synes garantert at når du sa at jeg var mest absurd, da trodde jeg at jeg var mann. Altså, jeg brukte så lang tid på å prøve å få vekk barten min. Ja, dere ligner på begge de her på fra før. Ja. Du trenger liksom ikke gjøre så mye. Nei, ja. Takk! Victor vinner! Gratulerer! Gratulerer! Takk for kampen. Dere takk for kampen. Jo, takk for det. Jeg håper det blir det neste gang. Ja. Vil dere at Chris skal få dere varmt, så må dere gi en tommel opp. Og så må dere skrive nedenunder hva annet dere vil at vi skal photoshoppe oss inn i. Sjekk ut Retrospill på YouTube. Abonner på han. Han lager veldig mye kult. Hvis du sjekker ut min kanal og går inn på en random video, så skriv ned i et av kommentarfeltene, skriv prompefjes.